Se deg litt rundt. Visste du at akkurat her, i bukta eller vika, i svingen på Garrisølva, eller ikke nord for Texan campingsplass, har et stort biologisk mangfold? Her kan du finne alt fra flaskestar, fredløse, elvesnelle, vandrerskvein, til melkerot, myrhatt og liten annen mat. Ja, du kan til og med finne kattehale, gul nøkkerose, skjoldbærer, kjevrestar og kvastar. I tillegg kan du se liten skredder, forskjellige typer buksvømmere, en type ryggsvømmer og vannkall. Det er et stort våtmarksområde her, og man tror at det kan være mulig for å finne flere sjeldne arter. Hva om du tar en kikk for å prøve å finne noen?